Velkommen til Radio Sotra og andre siden podcast. I dag er jeg jo heldig å ha med meg rett fra nummer 1 fitness på Sotra, Emily Bartz. Velkommen. Tusen takk. Det er så kjekt at du kom innom da. Ja, det synes jeg var veldig hyggelig. Ja, godt å komme i gang igjen nå etter de siste restriksjonene og få gruppetimer og... Endelig, kan jeg bare si. Altså, det har vært kjempedeilig å få starte opp igjen. Altså. Det er så gøy å se folk igjen og dele det vi brenner for. Ja, det tror jeg. Og... Men du hadde jo en lang periode vekke her. Du har jo fått baby og, ja! Og alt. Hva gøy da. Grattis. Veldig kjekt. Tusen takk. Ja, det har vært veldig, veldig koselig. Det er 1,5 år ifra jobb, altså det er lenge. Så det var kjempedeilig å begynne igjen å få litt rutiner. Kom inn i en hverdag, egentlig. Ja. Få litt input fra voksne. Det er noe med det også. Vi må være ærlige og si det. Sant? Det er faktisk det. Vi elsker jo kidsene våre og alt dette her, men det er godt å ha litt sånn Emily-tid da. Jeg forstår meg rett. Det er for Gud og sønnen min, altså. Men det er litt det å ha litt sosial kontakt med andre folk enn bare en baby. Så, ja, det må være lov å si. Ja, det folk blir fornærmet hvis de vil det. Men de kan prøve også, hvis de vil det. Men den fødselen der var jo litt dramatisk der. Det var krevende. Det var krevende. Det var rett og slett... ja, det skulle gå en eller andre veien uansett da. Men jeg var veldig åpen om at det endte med et hastekeisersnitt. Og det var jo ikke bare, men... Det gikk jo fint, det må jeg bare påpeke, at det gikk greit. Ja, han ser bra ut, han er valpen. Ja, da, han er jo helt nydelig. Så det at, men det var jo en påkjenning da, det var det. Både altså, psykisk og fysisk, sant? Det går jo begge veier. Men ja, og det har tatt litt tid å komme seg tilbake igjen fra det altså. Ja. Det har det. Ja, vi snakker jo litt vekk, for vi skal jo snakke om livsstilsendring her, men det henger jo litt sammen med det, og jeg var jo litt overrasket over at det er litt sånn stigma utomgår hvordan man har født også på en måte, sånn, ja, om man har keisersnitt eller om man har født vanlig. Men jeg tenker noe sånn, dere har gjort en sinnssyk jobb der, så om det er det ene eller det andre liksom. Ja, vi produserer jo tross alt et barn, altså i magen, i livmoren, altså det er jo en... Kvinnekroppen, den er, ja, gudommelig, altså den er jo helt fantastisk. Ja, det er han, og jeg er jo litt sånn her, som vi snakket om før, da, om vi er gravid. Ja. Nei, vi er ikke gravid, dere er gravid, vi har den enkle delen av jobben, så det skal ikke bli så politisk korrekt at vi skal blande oss inn på den biten der, det synes jeg, men vi kan jo være støttende på andre måter. Ja. Vi menn, vi er jo greit til vårt bruk, vi også. Det, helt klart, det kreves to for nasse tango, ja. Og sånn er det bare. Ja. Men ja, at støtte og omsorg utover det, man får bære ikke på barnet. Du har ikke kjent på en bekkenløsning, har du det, André? Ikke selv vet om det. Nei, det er nettopp. Og jeg tror jeg var veldig takknemlig for å slippe det også, sant? Så det er noe helt sikkert. Ja. Men det er jo noe som skjer med kroppen, sant? Når vi holder på her, eller når dere holder på, når vi holder på, går det rett i feil. Men man går opp i vekt, hormoner, forskjellig. Og i den perioden som man egentlig skal tillate seg å gå opp i vekt selvfølgelig, sant? For dette er jo det er selvfølgelig nivået på det også, uten at jeg er noen ekspert. Men så er jo det noe som skjer der psykisk, jeg tror, sant? Altså, det føler jo seg ikke sånn. Og sin beste side og alle disse andre tingene som skjer, sant? Alt føltes som en fryd fra starten av. Og så begynner det å bikke en plass du helst ikke vil gå. Ja. Men det er helt klart, det blir en påkjenning på kroppen. Og når du da føler du ikke strekker til, så går jo det mer på det psykiske. Så det har jeg faktisk kjent en god del på. Ja, ja, og med en sånn dramatisk fødsel der og sånn, så er du... Satt i gang noen prosesser med å jobbe innover du også, som du er jo også kursleder på Livea, ja, som vi skal snakke om. Sånn. Ja, sant? Det å ha kjent litt på ting selv, det er kanskje en fordel også når du skal møte andre. Man vet gjerne ikke helt hvor veien går om man ikke har gått den selv. For det er mange svinger innimellom der, altså, ja. Det går ikke strak av veien mot målet. Det er mange ulemper, det er mange humper, utfordringer, situasjoner, motstand. Altså det er mye som skjer på en livsstilsendring. Men det er jo dette å være klar for det også. Sant? Sette seg noen tanker på, klarer jeg dette?
kan motivere meg, kan inspirere meg for å klare å opprettholde da den livsstilsendringen. For det skal jo være livet ut. Ja. Sant? Være litt klar over hvor man selv vil hen. Nå målet sitt da. Mm. Ja, og så tror jeg litt sånn, jeg jobber jo mye altså, da, mot avhengighet, rus og psykisk helse og fått være med på mange reiser selv. Og det der som du sier der er veldig viktig. Og, kjenner du igjen det der at jeg må gjøre for meg selv? Mm. På en måte? Ja. Det er kanskje det viktigste. Det er det aller viktigste. Ja. Og det kan være vanskelig også. For at gjerne mange har jo, mange av oss er jo sånn som vil gjøre for alle andre. Mm. Men ikke for meg, det er ikke så nøye med meg. Sant? Og kanskje har suttet seg selv litt i bakev igjen, og det har kommet ut på feile måter da. Ja, og det er helt klart. Det er jo, jeg har ikke gjort min livstidsendring på vegne av noen andre. Det er jo meg som må gå gjennom det. Så jeg gjør jo det for meg selv. Ja. Og det har jo helt klart gjort noe med meg som person, og jobbet så mye med stort fokus på mental helse og balanse i hverdagen da. Så ja. Ja, det er jo det, og det er jo, jeg føler at det er en sånn vekstopplevelse også, sant? Altså, jeg har jo vært igjennom depresjon og mye søvnproblemer, og ganske veldig åpen om det, for jeg føler det er jo samme som folk snakker om, de har hatt en dårlig hofte, eller de har hatt sånne ting, sant? Så dette, det er jo en deilig prosess, og det krever jo mye, og så begynner det da. Men sånn som du sier også, at ja, det har vært deilig. Mm, ja. Det har det, og det er jo, det krever ganske mye å komme til det punktet. Men når du kommer til det stedet der du begynner å fokusere på at det er din egen livskvalitet som spiller inn, sant? Så må man da ta steget og bare gjøre det. Mm. Sant? Og det er mye som kan holde deg tilbake, og du vil kjenne på utfordringer ved å, sant, Gud, er det en skam det jeg gjør nå? Er det litt pinlig? Det er jo ikke det. Vi er flinke å skamme oss selv, ja. Sant? Men hva vil vi ha, sant? Og det er jo det. Men merker ikke du da, når det kommer de positive bieffektene, når du har det bra, er ikke det rart at du blir bedre for de rundt deg også, gjerne? Ja, det er sant? Helt utrolig. Det er egentlig ganske fascinerende det der. Men jeg ser jo det at jo mer munter jeg er, og jo bedre jeg har med meg selv, jo enklere er det å kommunisere med både samboer og være til stede for barnet ditt på en annen plattform og ha jobben, venner, familie generelt, folk generelt. Og det er en god følelse å kjenne at man strekker til når du samtidig har det bra med deg selv. Ja, det er godt det. Da kan du liksom ta, det er den selvivaretagelsen, altså, sant? Men altså, jeg tenker jo på, altså, vi snakket jo litt om det før, jeg er jo sånn jo-jo-vekter, sant? Og det er jo det å finne den der endringen som er varer over tid. Jeg er kanskje litt i prosess der, sant? For livet skjer jo av og til også. Med å gjerne ikke tatt vare så godt på meg selv i fjor da, på grunn av stress og sånt, og egentlig skiftet litt fokus, for det er jo den der finne balansen, sant? Velge kaloriene sine og sånt, men det er ikke alltid like lett å gjøre alt dette alene, sant? Og hvordan begynner dere i Livea livsstil? Vi er jo sammen i en gruppe, sant? Og jeg merker jo, altså, hadde ikke vært for en kursholder, altså en veileder, og andre deltakere som ønsket å komme på, altså i livstidsendring selv, så hadde det kanskje gjort ting litt vanskeligere. Komme dit jeg ville. For du lærer ganske mye underveis i forhold til dette med balansen av kostholdet, sant? Bevegelse og aktivitet. Og man føler jo seg sett og hørt på en helt annen måte enn å gjøre ting alene, for da har du plutselig bare deg selv, selv om du også skal gjennom den reisen her på en egen hånd, etter kurset er ferdig. Sant? Det er altså, situasjoner og utfordringer i andre sine liv, da. Ikke nødvendigvis noe som har vært involvert i mitt liv, men du begynner å tenke litt sånn, Gud, ja, jeg også har jo vært på den plassen før. Det har ikke jeg vært så bevisst på, eller har ikke vært i stedet i det, eller, sant? Og du lærer ganske mye ved hjelp av andre som har vært gjennom utfordrende situasjoner. Ja, det å kjenne seg igjen og det der. Åja, de sier det høyt, det har jeg tenkt. Sant? Eller bevisstgjøringen. Åja, det er derfor. Det kjenner jeg meg igjennom. Sånn. Altså, ingen er jo lik, men vi har jo litt sånn samme prosesser. Da, sant? Og jeg tenker jo det der også, når du sier det, at hvis man har gjort det alene tidligere, så er du ikke helt alene, for du har jo han her styggen på ryggen med deg også. Han har i hvert fall jeg ofte med meg. Det er det du meg, har. Det der fortjener ikke. Ta deg en sjokolade. Sånn at jeg er liksom i gang der på den vonde. Så det er jo kanskje det som gjør
dette så sterkt, for jeg kjenner jo igjen dette med å jobbe i grupper fra rusavhengighet, sant? Der tar jo de veldig mye styrke i hverandre, så dette er jo velkjente dynamikker da, selv om det er forskjellige utfordringer. Ja, og du ser jo det også at det er det skaper et helt annet samhold i den prosessen, og den støtten, den er faktisk, den er undervurdert, synes jeg. Jeg skulle være helt ærlig, så hadde ikke jeg trodd at det skulle ha mye å si. Men det har faktisk hatt veldig mye å si. Og akkurat nå så trener vi sammen fremdeles. Vi kan avtale en tur, liksom. Gud, skal jeg opp fløyen, som vi gjorde i romhjul, for eksempel. Så. Så alt blir en prioritering. Hva man velger, og hva man ønsker, og ta det derifra. Ja, og så får man, ja, sånn som du sier her, da bygger man allianser, og, eller ja, det blir litt sånne venner gjennom å dele, egentlig, sant? For det blir veldig nært, og det er jo kanskje enklere også å ta videreføre de. For å si sånn, de vet kanskje veldig mye mer om meg som person enn det veldig mange andre gjør. Sant? For du deler jo det som kanskje er det mest sårbare for deg. Sant? Og den prosessen som du går igjennom, den er jo ikke rosenrødt, for å si det sånn. Nei. Men du får en sånn, du blir møtt med en sånn forståelse, og der du blir sett og hørt, og du blir ikke avbrutt, og du blir ikke, ja, men akkurat den der, den har hatt veldig mye å si for meg. Det er aksept, sant? Ja, det er liksom faktisk. Her, det er en trygg base man bygger, sant? Og det er jo sant, vi kjenner hverandre fra hver kollega i nummer 1 fitness, jeg vet jo en del om hvordan Livea fungerer, og sikkert mye som skjedde siden jeg var der, men det er jo det som er at man alltid søker mer kompetanse for å utvikle dette på best mulig måte, så det at jeg har sett det selv hvordan det fungerer for folk, og så skal jeg samtidig si at dette er ikke noe betalt reklame. Du er invitert inn for at jeg er veldig inspirert ut av det du har gjort, og synes du er en kjempe rollemodell, rett og slett. For det, tusen takk. Jo, det er veldig vanskelig. Vi snakket jo litt om stigma selv med vanlig fødsel kontra keisersnitt. Plutselig var det en greie, sant? Men det er jo en del stigma mot overvekt i samfunnet vårt. Og kanskje den selvstigmatiseringen, altså det vonde som er for den enkelte i hverdagen. For jeg tror det er vondt. Altså, når jeg har vært enda større enn i dag, holdt på å si, sant, så kjenner jeg det. Det blir tungt. Det påvirker søvn, stress, altså blodtrykk. Og så, ja, det er mye som skjer. Det er mye vondt. Det er det. Og det er jo den livskvaliteten vi snakker om. Sant? Altså, det å stå rustet i sykdom, for eksempel. Sant? Når man er overvekt. Sånn, jeg har jo aldri selv vært i den posisjonen som jeg var i før jeg gikk inn i en livsstilsendring, der jeg faktisk la på meg nesten 40 kilo i graviditeten. Sant? Det er på 9 måneder. Der beina mine begynte å verke, og hofter, rygg, knær. Jeg skulle begynne på trening igjen og kjente at et knebøy var jo veldig tungt. Men det å stå i det og komme seg liksom over denne der, det er lettere sagt enn gjort. Ja. Fordi man kommer til et punkt der du føler at nei, dette gidder jeg ikke mer. Nå kjenner jeg bare at det er ubehagelig og det er vondt. Hva gjør jeg nå? Da gir man opp. Sånn, man kjenner at det er lettest utveien egentlig. Og det er jo da man må inn i en prosess i seg selv og kjenne at hvor er det jeg vil den? Altså, hva ønsker jeg for min egen fremtid? Sant? Det er jo god helse. Være til stede, være bevisst. Og i hovedsak at meg selv skal ha det bra. Og da krever jo det litt av deg som person da. Ja, det er en pris. Det er en pris. Ja, men det, belønningen er jo kanskje enda større, sant? Og litt sånn, jeg føler jo ofte vi sier ofte, å, du er inspirerende, du er en rollemodell litt, grann, så vil du egentlig ligge litt til det, for at jeg jo kjenner mange kvinner, spesielt etter graviditet, som har gått inn med den tanken at ok, etter barnet er født, så blir det amming, og så begynner vekten å forsvinne, og så skal jeg gå på alle disse trilleturene, og så skal jeg gå på treningssenteret, og så skal jeg gå på det, og jeg har god tid. Det er gjerne ikke alltid så enkelt for alle. Men jeg skjønner intensjonen, for at jeg er sånn uten graviditet. Så, ja, nei, nå bare gjør jeg sånn og sånn og sånn. Jeg skal bare gjøre det når, der fremme, sant?
Men det er ikke så lett, for det skjer mye, og det er psykologiske prosesser og hormoner, og du er jo en sånn litt sånn, ja da, det er jo kjærligheten til barnet, men du får ikke mye søvn da, eller fast søvn og sånt. Du ja, det er ikke regelmessig søvn, det er ikke det sammenhengige, eller hva du skal si. Neida, og dette med at du etter en graviditet, og så er det ammingen, og det at de sier at kiloene forsvinner. Åh, jeg satt og ventet på at de kiloene skulle forsvinne. Ja, altså, jeg vet det, jo ingenting om dette. Sånn, men det skjedde jo ikke. Ja. Så tenkte jeg sånn, hva i verden er dette her for noe? Altså, han spiser jo som en gud. Mm. Og da, ja, ja, ok, greit. Det får ta den tiden jeg trenger. Altså, jeg har ikke hastverk. Jeg nyter jo. Jeg har jo så mye kjærlighet jeg skal gi, sant? Men det forsvant aldri. Mm. Så tenkte jeg, ok, ja, sluttet han og ville ikke ammes mer. Og da begynte jo hodet mitt å tenke andre veier igjen, sånn, hva gjør jeg nå? Nå kan jeg begynne å trene, nå kan jeg begynne på en form for diett, hvordan skal jeg gjøre det? Og derifra rullet jo bare ball videre, og endte da med Livia, som jeg var veldig kjent med. Men den der komme seg i gang med treningen så raskt som overhodet mulig etter en graviditet, den tror jeg nok at flere bør bli flinkere på å liksom kjenne på at Gud er det rett for meg. For det var ikke rett for meg å begynne rett på. Nei. Det var det ikke. Nei, du skal ikke bagatellisere og si at det er enkelt heller. Sant? Nei, for det er det du har gjort der, sant? Men jeg vil jo tro også det å kunne få litt egentid, mammatid, på et sånt kurs for eksempel. En veldig fin måte å ivareta seg selv på, og samtidig gi seg selv den livskvaliteten tilbake igjen, sant? For de som ser på YouTube nå, så kan vi se bildet ut av deg her på hva du har gjort. Det er ganske kult når du ser den forskjellen. Jeg får litt bakoversveis, skal jeg være helt ærlig. Hver gang jeg ser på den plakaten, så tenker jeg, hæ? Har det vært sånn? Jeg kan ikke tenke at jeg har vært i den posisjonen, sant? For da gikk det mer over i, så hvis jeg gjør den kjærligheten for barnet, du er så fokusert på andre områder, sant? Men, ja. Ja, jeg synes det er utrolig, og det er jo litt dette å kunne vise vei for andre, og se at det er muligheter, og kanskje kan se på det som noe å komme tilbake til seg selv etter en graviditet, for det er mye som skjer, og det er jo kanskje ikke så mye vi tør å snakke om på en måte, altså, bare det psykologiske, sant, vet du, for mange som sliter fødselsdepresjoner og sånt, sant, og hva slags arena skal man gi til seg selv for å komme tilbake igjen, sant? Ja. Og da er det lett å si, jeg skal begynne å trene. Mm. Men jeg vet jo det at det krever veldig mye også å holde trening. Det er jo en evigvarende, hva skal vi si, kamp. Ja. Når man bruker det ordet. Ja. Nei, altså det handler jo om, sant, når du kommer inn i en rytme, sånn, en rutine, og du blir litt mer sånn, det er vanskelig å holde. Det er veldig vanskelig å holde, for det, som du sa i sted, livet det skjer. Ja. Det har seg sånn at, ok, man har barn, man har et hjem, man har et arbeidsplass, har seg selv, så har man venner, familie generelt. Altså, det er veldig mange arenaer i livet som skal holde styr på. Mm. Og da er spørsmålet, hvor er verden for en tid til meg selv, den treningen, eller? Ja, sant? Og litt sånn som jeg sliter med. Litt sånn som jeg sliter med, det er jo det da, når det er travle perioder, så er det liksom, da har jeg en time, det er vinduet mitt, der skal jeg trene. Det blir tungt, sant? Det er tøft. Det er veldig tøft, og jeg klarer det av og til, men jeg har funnet ut, jeg kan ikke straffe meg selv, for da blir det bare en sånn negativ hvis jeg ikke klarer det, sant? Men jeg har forsøkt også å ha trimmen da, litt sånn, for jeg er jo en veldig sånn enten eller, ja. Enten er det all in og så helt der, men også bare, jeg må holde trimmen. Ok, jeg er innom, og det får jeg igjen på en måte når jeg da få litt overskudd og litt tid, sant? For da har jeg jo vært der, og jeg begynner ikke bare med gangsperr og begynner på nytt, ja. Og innbytter puls, sant? Så det er jo noe der med det. Men livsstilsendring, sant? Altså det er jo sånn som vi har vært litt inne på det. Hva er motivasjonen? Når du sier livskvalitet, så kjente du litt på det når jeg hadde covid i jul, sant? For da kjente jeg liksom at jeg er litt for tung. Du er jo veldig utsatt. Altså, overvekt er jo et veldig økende problem. Og det er ufattelig farlig med overvekt. Ja, det er det. Og det er, man kjenner jo, ja, litt sånn som jeg sa, at vi har dette med knær, hofter, og bein generelt, altså hele kroppen, vil jo, det var en påkjenning da. Men det går jo utover hvordan man har det, sant? Den selvtilliten og den selvfølelsen inni seg. En ting er at
alt kan kanskje føles greit ut til andre, den fasaden man gjerne bygger opp da, mens det egentlig er, jeg vet ikke hva jeg skal si, det blir en sånn... Jeg tror det er mange som smiler på utsiden, men gråter på innsiden. Ja. Det tror jeg. Ja, og det er ikke noe skam i det. Nei, det absolutt ikke. Og jeg skulle ønske at flere kunne si noe om det, for jeg har vært der mange ganger selv og hatt det vondt. Mm. Ikke bare med vekt eller sånn, men også forskjellige ting. Men det er jo noe som skjer der, sånn som i den gruppedynamikken dere har på Livea, når du kan få ut ordene da. Ja. Det er litt lettere når du får dele dem. Og du føler som det er bare 70 000 tonn som svinner av skuldrene dine. Mm. For det er nesten det er så deilig å si ting høyt. Og det har jo egentlig ikke jeg helt skjønt heller før siste året. Ja. For du liker jo å si at jeg føler at du er en litt sånn følelsesperson, da, sånn at jeg kjenner deg fra vi har jobbet sammen. Men du liker også å si at jeg er den rasjonelle, liksom. Ja, jeg vil ikke påstå å si at jeg er følsom om jeg skulle til å si. Nei, jeg føler meg ganske rasjonell. Jeg er vel egentlig det i veldig mange settinger. Jeg har hatt en ekstrem personlig utvikling også, da, som har kanskje gjort meg mer følsom. Jeg vet ikke, jeg har blitt mer åpen da. Har jo valgt å blottlegge livet mitt foran andre, der, og vise det at det er jo ingen skam i det som vi holder på med. Det, altså en livsstilsendring. Jeg vil jo si at det er et veldig positivt ord. Ja. Sant? At det ikke er en sånn der, det er ikke en frykt i det, selv om det betyr ikke at det ikke er hindringer og altså, utfordringer på veien. Mm. Men, ja... Ja, nei, det, jeg er helt med. Jeg ser det at du liksom går litt inn i det. Ja, ja, ja. Rett og slett, du er tilbake igjen. Det blir litt følsomt når vi snakker om det. Ja, det blir jo det. Jeg synes det er fint. Det er fint. Vi kan godt gråte her. Sånn, altså, det, jeg liker det. Men det er jo litt sånn at du kunne se tilbake igjen. Men du sier at du har eksponert deg, sant? Men hvordan har responsen vært da? Er det sånn som jeg som plutselig står og så gauler på parkeringsplassen? Ja, men du er helt rå! Den har faktisk vært overveldende, hvis jeg kan bruke det ordet. For det har vært... det er mange som har fulgt med og sett det jeg har gjort. Og veldig, veldig, veldig mange fine tilbakemeldinger, meldinger i innboksen som har fitt i katta. Du har vært helt rå! Hvordan har du klart det? Sant? Og... Hva er oppskriften omtrent, sant? Så kjenner jeg, det blir jo veldig ydmyk også samtidig. Det blir en sånn, gud, hva har jeg egentlig holdt på med? Hva har jeg egentlig gjort? Det er toppidrett. Det er, ja, det er 40 kilo, hvis vi snakker om det. Det er jo helt ekstremt. Sant? Ja, så det blir på en måte, liksom, de 20 kiloene på de 16 ukene, sant? Mm. Så det er ganske mye. Men det har egentlig ikke gått opp for meg at, gud, jeg har... faktisk holdt på i så lang tid, og jeg holder enda på med det. Mm. Men responsen har vært helt vanvittig. Ja. Og mange som vil være med på kursen nå også? Ja, det er mange som vil være med på kurs, og ikke gjerne bare på grunn av en vektnedgang. For det er viktig å få fram at det er ikke bare et hovedfokus på å gå ned så mange kilo, at det er nesten som at det er en konkurranse, for det er det ikke. Nei, for det er jo alt noe individuelt. Mer. Ja, det er jo noe mer. Det er jo litt det jeg var inne på, den kompetansehevingen og det opplegget. For dette... jeg vet jo at ja da, jeg kan for eksempel sulte meg, ikke sant? Det er en måte, altså jeg kan bare spise brokkoli, men det er jo noe at det skal være lystbetont, det skal være givende, og så må man ha en liten sånn motivasjon i seg selv kanskje. Men nå snakker vi veldig mye om det gode etter jobben, men hvor mye krever det? For jeg tenker det er veldig modige mennesker som tar opp telefonen og så sier at du, hallo Emily, jeg vil være med på dette kurset. Jeg har sett deg på nett, eller jeg har sett en reklame, jeg har funnet ut sånn og sånn. Det krever mye mot. Ja, og det er jo, jeg er jo en ekstremt utadvendt person. Og sånn at jeg kan fint snakke om det ene og det andre. Det jeg har lagt merke til er at jeg har vært veldig vag på å dele følelsene mine. Så det er vel kanskje det som ikke har kommet så veldig ut i lyset da. Men det krever jo en del etter man er ferdig på kurset, ja. Man jeg tenkte liksom før, liksom, når du bestemte deg for dette her, hvor mye vil det liksom kreve? For jeg tenker det er mange som sitter på gjæret, sant? Og venter. Mange ønsker å komme i gang, sant? Og du hadde et ønske, og så gikk du fra ønske til handling. Kan du fortelle litt om akkurat det der? Ok, nå bestemte jeg meg for. Ja, det tok egentlig ikke så veldig langt, eller jo, det er ok, 1,5 måneder tok det. Ja. Det må jeg innrømme. Det tok 1,5 måneder, så bestemte jeg, nå skal jeg være med på livsstilskurset. Og jeg jobber jo i treningsbransjen, sant? Så dette burde jo jeg kunne. Men det er lettere sagt enn gjort.
ting ligger mye dypere enn det man gjerne er klar over. Og jeg er en veldig nysgjerrig person også. Så for meg så ble det det å prøve ut Livea, som jeg jobber med daglig. Hvordan er dette i praksis? Sant? Hvordan, altså, hva kjenner disse menneskene på som velger å gå den veien? Og da tenkte jeg bare hopp i det. Bare gjør det. Altså, hva har du å tape på det? Sant? Jeg har blitt mye bedre kjent med meg selv. Jeg har fått et veldig stort utbytte fysisk og psykisk. Og jeg har en livsstil den dag i dag som jeg kan bringe videre når min sønn vokser opp. Mm. Sant? For det har jo vært et fokus. Så det at jeg har bare hoppet i det. Ja, nei, det er liksom, bare gjør det. Men det kan ta tid. Sånn. Ta det en halv måned, for noen tar det 2 år. Sant? Ja, ja. Men det er jo det du finner det. Og litt sånn i forhold til livskvalitet, så fortell litt det da når jeg gikk til Terje, som skal være med på podd senere i år, Terje André Skjoldan, og fikk endret det med bevegeligheten, og så kunne sitte på gulvet og leke med sønn. Uten at det gjør vondt. Og jeg ser veldig mange på min alder, vet du, jeg blir gammel nå, som skal sitte og leke med ungene sine, og de har vondt i rygger, og de har vondt i knær, og alt det der. Og det gjør noe, jeg kan tenke meg mye det samme som du sier her, sant, med overvekten. Mm. Sant? Og, men det er jo en alvorlig sykdom, og så vil jo mange si, nei, det er ikke en sykdom, eller kanskje avhengighet, sant? Og det er noe annet som gjerne, ja, du sier en forsvarsmekanisme eller en beskyttelsesmekanisme, sant, med mat, sant, noen ruser seg, noen spiser masse mat, noen spiller dataspill og gambler, sant, så dette er jo noe, hvordan er det å komme inn på disse i gruppen og sånt, blir det en sånn åpenhet så det bare raser ut, eller er det det å være i prosessen der i de 16 ukene? Det går jo en sånn gradvis, altså vi blir jo, man blir jo kjent med hverandre da, liksom hvorfor er man her? Men det er jo en, før man er klar for å snakke høyt om disse tingene, så må man gjennom den prosessen selv, og det kan være veldig individuelt. Og da går man gjerne de 16 ukene i den prosessen, og så etter kan man da, eller i vårt tilfelle da, blitt bedre og bedre kjent på utsiden. Så det har jo vært en, selv om det er 16 uker på kurs, så er jo det en lang tid etterpå, og den tiden etterpå, det er jo helst der at man åpner seg mer, for da vet man hvordan man skal håndtere det og sortere det man holder inne på da, egentlig. Så du må ikke bare hoppe i det liksom, nei. Og aktivere alt og absolutt litt sånn som så det. Absolutt ikke. Nei. Men det er jo veldig sterkt, for jeg har lyst til å dele det. Jeg var jo med Kine Solend, hun Just Breathe, der, når jeg begynte i nummer 1 fitness, og jeg var med på sånn Levea-helg og sånt. Og jeg hadde jo egentlig jobbet igjennom mine ting for lenge siden, men da når vi var der oppe og fikk denne fellesskapet på, vi var en sånn helg på Geilo, så kom vi inn i det, og vi gjorde forskjellige øvelser. Og jeg kjente skikkelig reaktivering, og jeg tårer og alt det hikste. Det var deilig, sant? Men det er jo litt det der, hvor godt det er å få åpnet seg opp da. Og i hvert fall fjerne seg fra skam, sant? For jeg tenker, mange som jeg kjenner med overvekt, så er det den skammen vi går, sant? Det er jo det kroppsidealet. Vi er jo ikke dumminger, vi ser jo hvordan folk ser ut rundt omkring, sant? Og kanskje straffer oss litt med det. Så det er jo kanskje noe som senker den terskelen for hvor tid vi skal skamme oss. Ja da, og det er jo ikke det at hvordan alle andre ser ut. Det er hvordan jeg selv føler det inni meg, sant? Og det der å tillate seg selv, komme seg inn i sine egne tanker og akseptere sånn er det. Det er ikke enkelt å komme til det punktet, og da krever det den prosessen. Sånn som du og denne Livea-helgen, sant? Jeg også skal være med på en sånn helg. Jeg kan love deg at det kommer sikkert opp mye i det bildet det også, eller der også, men vi lærer så lenge vi lever, og det er å øve, øve, øve. Ja, og så kanskje da får du noen verktøy, sant? Altså sånn at man kan, sånn som på det som jeg har jobbet gjennom tidligere, det er jo på en måte noe som jeg bruker til dagen. Sånn, jeg har en liten innsjekk, en liten refleksjon, indre dialog, kommer det opp noen negative tanker, konfronterer de. Altså, sånn, det er sånne ting som blir automatisert, og det er jo kanskje det med livsstilsendringen også, for det er jo vanskelig å velge riktig mat når du går på butikken. Først er det prisen. Ja, det er dyrt å være sunn. Det er det. Det er ofte lettere da, gud ja, ok, en tilbud på Opsen, det er 5 Dr. Oetker
pizza til 100 kroner. Mm. Det er jo kjempebillig. Men det er jo ikke det beste alternativet du kan velge, sant? Nei, det er jo liksom sånn, hvis du ser på innholdsfortegnelsen her, så vet jo, vi vet jo dette, vi har jo gått på samme skole opp igjennom, vi har jo fått litt innblikk, det er ikke ja, bra. Ja. Neida, man vet jo det, det er ikke bra. Men samtidig så er det også, altså, ja, man har gjerne de vanlige grønnsakene i kjøleskapet, sant? Så blir man litt lei, og så vet ikke man hvordan man skal variere med maten, og så kommer du til punkt, du gir nesten litt sånn opp da. Jeg vet selv også at hvis ikke jeg eksperimenterer med maten, så, hvor hender den grandisen? Ja, altså, det, der var jo jeg før. Ja. Sant? Men nå, kjøleskapet, det er smekkfullt i mat, altså grønnsaker og rene produkter da, egentlig. Mm. Sant? Det er kanskje for noe kesam, for eksempel. Nei, kesam, det er herlig. Ja, nei, jeg jo tenker jo det samme, og det er jo litt sånn etterpå hvis jeg har spist meg noe som jeg vet jeg ikke burde gjort. Så vet jeg at det tar jo veldig kort tid det andre også, og det smaker mye bedre. Mm. Det er jo veldig rart, men det er jo noe med dette sukker og sånn. Skal snakke med Håvard, så næringsfysiolog i neste episode. Og det er jo noe med sukker og salt. Vi er jo litt sånn programmert, vi jobber litt mot oss, eller? Det gjør det, og det er jo så fantastisk godt. Hvis man kan si det sånn. Ja, men det er jo balanse. Altså, det er jo balanse. Det er jo ikke sånn at selv om man har gått på en livsstilsendring da, og tatt den reisen, så betyr ikke det at jeg skal holde meg unna alle disse tingene her, frem til jeg sier farvel. Altså, det er jo på en måte, jeg har lov å unne meg godt, jeg også. Spise masse karbohydrater, sånn som altså lasagne for eksempel. Altså, men alt med måte. Sant? Det er jo litt at det gir og tar i sitt eget liv. Ja, ikke bare, så det, ja. Nei, det er litt bare dette med porsjonsstørrelse har jeg sett, sant? Det er med mindre porsjoner, sant? For jeg blir jo mett, men det er jo det, de øynene som ser. De kjenner oss igjen. Så, men dette her, man blir jo også veiledet og sånt, vi jobber i den gruppen. Hvordan er det å ha en trygg person med seg på laget? Det er egentlig veldig... Det er en fantastisk, altså det er veldig, veldig fine mennesker som står foran som kursholdere. Og de også selv har jo vært igjennom mye i livet sitt. Så det er ikke bare plukket ut folk som, ja, har du lyst til å holde kurs? Sant? Dette er jo mennesker som brenner for folkehelse og ser deg, menneskekjennere. Og, ja. Og det har hatt en stor betydning at en veileder har altså, fulgt deg da, på den reisen. Og det, jeg husker første kursdagen så ble det sagt at jeg skal være her med dere gjennom hele reisen, men jeg kan ikke gjøre den for dere. Sant? Og det sier jo litt, altså det er jo på en måte, ja, ok, hun har egentlig helt rett. Det er ikke hun som skal gjøre hele reisen for meg, det er jo meg som må gjøre den, men hun hjelper på veien. Ja, men det er jo nok med noen som tror på deg, sant? Ja. Og det er jo klart at Vi er jo alle sjefen i vårt eget liv. Ja. Det er jo sånn, så det er jo en sånn reality check, men samtidig med mye omsorg, sant? Og det er jo det jeg kjenner fra de som, når jeg husker tilbake igjen, som var Levea-ansvarlig, og så kjenner deg også, sant? Det er jo mennesker med mye omsorg som bryr seg, sant? Og da blir jo det lettere å kunne åpne seg opp, og for det er jo, jeg vet ikke, nå er jeg ikke ekspert eller fagperson, men hvor er det gjerne ligger disse tingene her? For folk altså, med overspising eller det er dårlig selvbilde, selvfølelse, det kan være egentlig alt mulig. Altså det kan være alt mulig. Det er jo en, altså de situasjonene som har gjort at man er, altså den situasjonen som har gjort at de har kommet dit de har kommet, er jo veldig, veldig individuell, og det er vel en av de tingene som gjerne ikke blottlegger så mye på kurset da, for det er jo en prosess som den personen skal gå gjennom. Og så er jo det viktig at man at det som har skjedd tidligere, at man finner liksom årsaken til at man bruker mat som som en forsvarsmekanisme eller hva vi skal si, og jobbe seg rundt det, sånn at man blir bevisst på, ok, jeg for eksempel, jeg har spist mine egne følelser. Altså det har jeg, og det å ikke ytre de, sant? For i mitt hode så har det nesten vært en sånn her Gud, jeg viser ikke styrke når jeg griner, sant? Men det er jo det er jo styrke å grine. Men jeg kom til det punktet fordi at jeg ikke ville
dele følelsene mine. Mens for noen så kan det være, det kan være fysisk vold i hjemmet, altså det kan være at det har vært rusproblemer hjemme for eksempel der også, eller at man har knokken fot og så har ikke man kommet seg etter det, eller bare at man ikke vet hvordan man skal sortere, og så begynner man og så legge til sånn mat for eksempel. Ja, det er veldig kjente prosesser, sant? Og det er jo også kunne være ydmyk mot de, og så stå opp mot de. Jeg vet veldig mye hva det krever, og når man tenker på det, som vi var inne på, sant, med overvekt, det er jo veldig farlig, sant? Altså, med hjerte- og blodtrykk, og vi ser jo det verden over, at det øker jo på hele tiden. Men likevel så fortsetter vi liksom også... spiser all den maten vi vet ikke er bra for oss, sant? Vi unner oss det, ja, litt oftere. Men når du ser på et samfunn som USA og England, som nå er ekstremt, jeg tror det er sykelig overvekt i amerikanere oppe i 40%. Ja. Det er sykelig overvekt. Det er veldig mange. Ja, sant? Ja. Det er liksom, det er jo liksom verdivalg dette her, altså vi tenker jo på barna våre, sant? Hvordan er det nå om 30 år da, hvis vi bare henger etter de? Ja, det er jo noe å tenke på, og det er det helt klart, og det var jo også en av avgjørelsene, dette med å ta en livsstilsendring, sant? Hvordan er det jeg ønsker at mine barn vil at de skal ha et sunt forhold til mat, og hvordan kan jeg klare å åpne et sunt forhold til mat når jeg selv ikke har det? Jeg må finne en styrke i meg selv for å lære videre. Ja, sant? Det er noe med det også. Jeg har snakket med en som var veldig overvektig tidligere, men det er vanskelig å formulere det, jeg vil ikke at jeg skal henge ut noen personer. Han påførte det over på barna da. For de skulle spise sunn. Han klarte ikke. Men barna skulle alltid spise, for de skulle ikke bli sånn som han. Men når han skjønte det da, for jeg har jo vært ute med, altså, omgås mye med den personen, jeg så jo det med, oi, dette er usynt. Men da så han det selv da. Og det var liksom grunnen til å endre seg da. Jeg kan ikke være den. Så det er mye vondt altså, med overvekt. Vi tror kanskje ikke å snakke nok om det heller. Vi er redde for å såre. Det tror jeg også, altså. Men jeg føler det er veldig tabu. Selv altså, det er et veldig viktig tema også. For det er så mye som følger med den pakken, som man gjerne ikke helt er klar over. Så må man komme til det punktet selv at, oi, dette er ikke bra for meg. Nei. Og hvor lang tid vil det ta? Sant? Ja, og det virker som det nesten er lettere å mobbe. Skjønner du, altså folk som er overvektige, der er den personen, og der er den personen, sånn og sånn, sant? Men litt som helse, jeg hadde jo mange sprikk på sigarettrøykingen her, sant? Jeg hadde 10 måneder, vet hvorfor, det var mye stress. Anna Tømren som var med meg, han var dårlig påvirkning. Men folk har ingen problemer med å kommentere hvor dum i hodet du er når du røyker, altså sant? Ikke at det er så veldig konstruktivt heller. Jeg setter ikke så veldig pris på det. Jeg visste utmerket godt at de sigarettene ikke var sunn for meg. Takk skal du ha. Ja. Takk til alle som bemerket det. Og jeg sier ikke at vi skal gå i den fellen med overvekt heller. Men det er også å tenke, hvordan har du det? Egentlig, har du det bra? Det er jo noe å møte med omsorg også. For det er jo deilig å bli spurt. Ja, men det er det. Det er det. Og det føler nesten blir litt sånn der også, at folk nesten ikke tør. Nei. Tør å spørre. Det er sånn, alle ønsker å bli spurt. Hvordan du har det. Sant? Du skal ikke unngå det spørsmålet, for det man er redd for at det skal bli tatt opp på en feil måte. Sant? Altså, men det er... Ja. Den sigaretten, altså, den har satt meg litt ut. Jeg bare, gjør du det med lungene dine? Så, ja, faktisk, jeg er jo ganske bevisst på det. Ellers intelligent person, føler jeg. Men det er altså... Det er da, og kanskje, som du sier, jeg er litt redd for det, for jeg er jo redd for hva svar man skal få. Sånn, med sigaretten så kan ikke du få noe svar. Nei. Jeg røyker for jeg er stresset, det strekker ikke tid til. Ja, sant. Det er bare, ja, du er stresset nå, sant? Men med overvekt, men du er jo vant til å bli møtt. Mm. Altså, vant til å møte mennesker med forskjellige behov, sant? Ja. Og det er jo, for det er jo en del av treningsbransjen. Utrolig hva folk kommer inn og forteller. Ja, jeg, altså det er jo
jeg jo veldig, som jeg sa i sted, veldig utadvendt person. Så for meg så er det ikke noe problem å sitte og så, altså, la tiden gå med snakking. Mm. Sant? Hjelper ikke at vi har en sofakrok som også er ekstremt koselig. Men det er mye, mye som kommer innom, og det er et behov for å bli sett. Mm. Sant? Sett og hørt. Og har kjent på en dørstokkmil som Michelin og Grisen at det er skikkelig tøft å ta den avgjørelsen om å komme seg inn. Mm. Men i det, for meg da, så er det veldig viktig at de menneskene som kommer inn den døren, at de blir sett og de blir hørt. Mm. Sånn? For jeg vet selv hvor viktig det er. For det får meg til å føle meg bedre og bli sett og hørt. Mm. Og det får meg til å føle meg bedre også ved å se og høre andre. Ja. Sånn? Så det er en det er å hente litt energi, sant? Ja. Altså, hvis folk ikke vil prate en dag, så er det helt greit også, sant? Mm. Altså, det er jo ikke, dessverre ikke sånn at man har en sånn sosial møteplass. Du må gjøre andre ting på jobb også, selvfølgelig. Gud, men det der, jeg blir veldig ydmyk for, og sier alltid, hvorfor ikke treningssenter egentlig? Det er jo mer enn et treningssenter. Det er jo kanskje den siste sosiale arenaen vi har. Utenom å sitte og drikke kaffe. Altså, ja, sant? For dette er jo vanskeligere i dag å møte folk fysisk. Det er det. Veldig flink på chat og sånt. Det er blitt rask på tastaturet de siste årene. Sende bilder av maten til vennene våre. Sånt. Vi er jo der hele gjengen. Men hvor godt det var for mange å bare komme inn og prate og bli sett. For dette er jo... Jeg tenker jo, treningssenter er jo bra. Du så jo noe under pandemien når det var stengt. Mm. Folk hadde det vondt, altså. Og da er det vanskelig å si noe om det, for det er, får ikke du trene? Kan ikke du løpe ut i skauen da? Ja, nei. Ja, jeg var ikke så koselig. Vi bor nesten på Nordpolen, liksom. Ja. Men jeg har ikke møtt mye takknemlighet etter, liksom, når folk har mistet den arena. Jo, absolutt. Og det ble en sånn... Når man stenger ned, så blir du liksom fratatt nesten som å ta kjærligheten fra en baby. Altså, det, ja, men det er nesten, ja, visste det, altså. Det, visste det. Og for det der fellesskapet som skapes altså, på treningsarenaen, altså, den er unik, den. Mm. Sant? Og det er en samlingsplass for møtepunkt for veldig mange. Og når gruppetimene, sant? En ting er at man åpner opp igjen, men når gruppetimene også blir fratatt, sant? Så er det ene etter det andre, og så blir man litt sånn... Ja, for det er jo folk som går sammen gjerne, ja. Noen går alene, og noen går sammen, men det er jo litt sånn, man møter folk og kjenner, ja. Og ja, sant? Ta seg en kaffe etterpå, altså det er mange som danner seg bekjennskaper ved å gå på treningssenter, og de finner ro og trygghet i det, sant? Ja. Og når den blir fratatt, så er det jo... Ja, liksom. jeg hadde lyst til å ligge med ned og skrike, liksom. det tror jeg det er så mange som kjente på. Men litt tilbake igjen til... Nei, nå skal vi se her. Stått litt ut. Men det, så, jeg tenkte på det med overvekt og å komme inn på treningssenter. Mm. Merker du i gruppen der, sånn, det er jo veldig mange som sliter med det, for man føler at man... blir sett på, eller forskjellige ting. De fleste som jeg snakker med, de er jo mer sånn, heier. Mm. Kult, og du er i gang, sant? Og det er litt morsomt å se folk som har begynt, og så ser du, hvor er det blitt av deg? Mm. Du er en helt annen person. For trening er jo ærlig, sånn sett. Ja, ja da. Men i alle fall, ser du at folk får en positiv opplevelse? Ja, altså det er veldig variert, egentlig. Altså, det er ikke så lenge siden, sant? Kommer mennesker inn på senteret og har vegret seg for å ta det steget. Mm. Og man tenker liksom, gud, hvordan er det noen ser på meg nå? Får jeg noen blikk? Eller har jeg ingenting her å gjøre? Eller hva? Men altså, tanken som de aller fleste går til er bare, fy til katter, du er et rå som gidder å begynne. Går ifra det ene til det motsatte. Sant? Det å gå inn for å ta vare på seg selv. Det er ikke sånn, man blir ikke sett ned på av den grunn. For trening er veldig åpent. Mm. Og det er for alle. Ja. Uansett alder eller forutsetninger eller altså, utfordringer. Det er noe som er passelig for alle. Mm. Og jeg tror nok at der må man jobbe kanskje litt mer med seg selv. Sant? At det er ikke farlig, men jeg forstår utfordringen. Mm. Det gjør jeg virkelig. Ja, det kan være tungt. Alt nytt er jo ofte tungt, sant? Og jeg har jo dager også, selv om jeg kjenner folk der borte, og alt er koselig. Jeg vet ikke, i dag, jeg klarer ikke det.
Jeg må gå meg en tur i stedet for. Fordi at jeg har ikke lyst til å være sosial, eller føler ikke at jeg har helt dagen. Og det er jo helt greit, det er ikke noe nederlag i det, tenker jeg. Nei. Og det er jo litt sånn, vi er kanskje alt for hard mot oss selv. Det er man. Rett og slett. Det er mer, altså, jeg ser jo det, jeg også. Alle har jo vært der. Om det er på treningsfronten, eller om det er andre steder i livet. Men det er, jeg tror man skal være flinkere og klappe seg selv på skulderen, fordi at det man gjør også er godt nok. Ja. Og ta et steg, det kan være kjempetøft i utgangspunktet. Ja, når du er der også, så er det litt sånn som jeg har tenkt også, sant? Det, kanskje ikke jeg er så viktig at alle ser på meg. når jeg spør meg selv, så høres ikke det helt riktig ut. Jo, men tenk når du kommer inn i et rom, ikke det vanlige det at når noen, det er jo refleksen vår, sant? Du kommer inn i et rom, ja. Så liksom, åja, gud, der var den, sant? Så det er ikke nødvendigvis. Bevegelse. Ja, det er ikke nødvendigvis. Jeg må bare se, sant? Ja. Det er nok det. Det er ikke nødvendigvis det at på grunn av om det er en overvekt eller en kjempesmal petit, altså det spiller jo ingen rolle. Det er bare en refleks vi snur oss for å se. Ja. Sant? Så, og der også kanskje folk, og gud, nå ser de på meg, er det... Ja. Hvorfor det? Kanskje døren smelte og så snudde alle seg. Men det var jo veldig kjedelig når du gikk med den på innsiden, sant? Ja. Da hadde jeg snudd også. Ja. Altså, ja, da ble det tungt. Og annet sånn kontrollspørsmål som jeg gjerne har, det er jo liksom sånn, hvor ofte tenker jeg negativt om andre mennesker? Og så spør jeg selv det spørsmålet. Ja. Det er ikke så mye energi jeg bruker på å tenke negativt på andre, for det jeg tenker egentlig negativt, så tenker jeg ofte om meg selv. Ja, jo, men det er sant. Hvor tid i all verden skulle du få tid til å begynne å... Du kan ikke fordele energien din på den måten. Nei. Det tror jeg ingen gjør. Det er å misbruke energi hvis det skulle bli en bodyshame folk inn i hodet mitt på et treningssenter. Sant? Men jeg sier jo ikke dette for å shame noen. Nei. Det fordi at kanskje noen kan bruke det spørsmålet neste gang, sant? Hvis de kjenner på det. For jeg vet akkurat hvordan det er. Ja. Altså, treningssenter angst is real, det er det. Men han kan overkommes. det kan han. Men hvis det er noen folk som har hørt på deg og hørt den nydelige historien, vi kan se på bildet ditt en gang til for dere som ser på YouTube-kanal, og vil ta kontakt med deg, er det bare å ringe? Ja, det er det. Det skal jeg si nummer høyt nå, eller skal du... Ja, det kommer opp på skjermen her nå. Du kan si nettstedene, Facebook-siden og Instagram til... Livea.no sin nettside, og så er jo det Livea Facebook-siden. Men jeg jobber jo for nummer 1 Fitness Sotra, så det er bare å kontakte på sosiale medier eller på mail på sotra@nummer1fitness.no. Ja. Og så har du Instagram-side også. Der lager dere masse gøy. Ja. Så det går inn og lik og følg. Og selvfølgelig kommer jeg innom hvis noen vil ha en prøvetime hos dere. Dere er hjertelig velkommen, uansett. Ja, da er du klar. Emily Bartz, tusen takk for en givende og god samtale. Altså. Jo, takk Elise også. Du er god. Ja. Denne podcasten kan du følge på også på Instagram og Facebook, og du kan også abonnere på YouTube-kanal Andre Siden Pod. Tusen takk for at du lyttet på, og vi er tilbake igjen neste uke med ernæringsfysiolog Håvard Riise. Emily, takk for deg. Takk for deg.